Men det var en refleksjon. Jeg tenker at, og noe av mitt anliggende er å møte dette med ganske mye nyansert. Fordi fra akademia har jo stort sett blitt harselas, men har masse tilhengere, og, men mye latterliggjøring, mye forakt, og mye sånn nedverdning. Men grunnen til at du enten får eller gis et engasjement på dette, henger noe sammen med det vi startet med, gjør det ikke det? At du har en kompetanse som gjør at, som altså ikke er en